Hei alle sammen. Bruk en pipenøkkelnummer og tenne løsne de fremre festene på styrearmen. Bruk en kombinøkkel nummer 16 og angre det bakre festet på styrearmen. Fjern styrearmen. Monter den nye styrearmen. Bruk en pipenøkkelnummer og tenne stram det fremre festet på styrearmen. Bruk en kombinøkkel nummer 16 stram det bakre festet på styrearmen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag!